hagehode. Hei, papp, heisan, hurra. Har du noen gang ønsket deg et nytt hode? Kanskje noe mer litt sånn tøft, røft og raft? Ja, jeg ganske lei av det firkantet eskehodet mitt, altså. Da jeg gode nyheter, for nå skal vi lage et dragehode. Men først lager vi en arbeidstegning. Lokk igjen og lim igjen klappene på esken før du begynner å jobbe med den. Da tegner vi. Tenk deg en eske som blir til en stor åpen munn, og en eske til som blir til et hode. Så legger vi til nesebor, drageøyer, kinnskjegg, tenner, og vi har en drage. Du kan enten bruke en lang boks, eller lime sammen to vanlige bokser, sånn som jeg har gjort. Så tegner vi noen enkle linjer som vi skal kutte etter. Først en rett strek nederst rundt hele den ene esken. Det blir til den store dragemunnen. Så litt kinnskjegg på hver side av hodet. Så snur vi esken opp ned og tegner klaffene som skal åpnes opp etterpå. På toppen av esken tegner vi inn neseborene. De er veldig viktige for en drage, fordi der kommer røken ut. Da har vi tegnet ferdig og er klare for å... Kutte! Da er vi klare for å skjære ut delene og åpne opp esken. Først må du finne en voksen som kan hjelpe deg. Så kutter dere langs de røde strekene. Først munn, så klaffene under, neseborene, og så bretter vi ut alt sammen. Jeg synes det alltid er så spennende å åpne opp esken etter at den er skjært, fordi da blir den så levende. Først neseborene, så kinnskjegget, på begge sider. Og så åpner vi opp den store munnen. Ha, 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 herlig! Til slutt klaffene underst på esken. Legge til! Og så gjør vi ferdig delene før vi limer dem på. Dem tegner vi på en pappplate. Først øya med en limeklaff nederst. Så følehorna på sidene. Så et par pappstriper til håndtak og støtte. Og så nederst tegner vi en sikksakkbord. Det er tenna. Og der kan du bruke trekanten både oppe og nede til tenner. Da griper vi en stor tusj og tusjer inn øya. Og så bytta jeg inn pappplata med de ferdige delene. Se, her er alt det du trenger. Ja, da limer vi den på. Øya må ha limeklaffer, og om vi bruker en linjal når vi bretter, blir kanten rettere. Litt lim. Så setter vi den på. Siden limet tar litt tid til å tørke, er det greit å sette på et par teipbiter. For å støtte opp underkjeven, limer jeg på en av pappstripene. Vi fortsetter med å lime inn tenna en av gangen.
Sørg for at tenna ikke stinker så langt ut at du ikke får lokka igjen munn. Videre limer vi på de lange, tynne følehorna. De trenger en teipbit for å holde seg på plass til limet får festa seg. Så trenger underkjeven et håndtak slik at vi kan bevege den opp og ned. Det fikser vi med en pappstripe som vi bøyer til en håndtakform. Klipper av det vi ikke trenger. Litt lim. Så setter vi den på. Se der ja, nå har vi satt på alle delene vi trenger, og dragehodet begynner å se tøff ut. Åh, jeg gleder meg til å prøve det nye hodet mitt. Male! Hurra! Nå skal vi male. Vi starter med knallgrønn. Knallgrønn passer bra på et dragehode. Da får du mye oppmerksomhet om du bruker det på en maskeradefest. Jeg dekker hele hodet. Så kan jeg heller male de andre detaljene oppe på etterpå. Så bytter jeg den ut med et hode som tørt. Og se så fin den nå! Da fortsetter vi med tjukke, røde lepper rundt munnen. Den tjukke, røde akrylmalingen dekker godt over den grønne grunnfarven og står fram i sterk kontrast, fordi grønn og rød komplementærfarver. Da tar vi fram hvitfarven og maler tenna. Hvis du vil, kan du male bakpå tenna også, og inn i munnen. Men jeg lar det være brunt. Så blander jeg litt lysegult, og maler en sikksakkstripe foran på hodet. Den gnir jeg ut litt, slik at den blander seg inn med det knallgrønne. Så et par striper forrest på nesa, før jeg maler inn øya med den samme farven. Du kan selvfølgelig velge hvilke farver og mønster som helst, men jeg anbefaler litt variasjon, sånn som striper og flekker, slik at dragen skal se livlig og morsom ut. Til slutt maler jeg inn neseboret med fingeren, før jeg bytter den ut med et dragehode som tørt og ferdigmalt. Ha, ha, ha! Se på den da! Råtøff! Håndtak under for å kunne bevege underkjeven, og klaffer under der du kan stikke inn hodet ditt. Den her trenger du! Da ser vi det en gang til. Først limer vi sammen to esker. Så tegner vi kuttelinjene. Videre kutter vi og åpner opp esken. Før vi tegner og lager alle detaljene. Og limer dem på en etter en. Til slutt maler vi dragehodet i friske farver og mønster. Du kan også forvandle dragen din til en buktalerdokke. Lag et håndtak til inne i hodet. Stikk armen inn der og grip håndtaket på underkjeven med den andre. Da kan du snakke i vei. Hei, Box, har du noen flere helsprø tryner du vil dele med oss? Med glede! Du kan bruke de samme teknikkene til å lage andre fæle ting til å skremme mora di med. Sånn som dette gresskarhodet, Dracula-hodet,
Eller hva med et grønt Frankensteins monsterhode? Det ordner jeg lett! Det finnes tusen ting du kan lage av en pappeske! Bare bruk fantasien! Eller kanskje bare lage et nytt hode! Ja! Nå er jeg sulten!